så var jag lite med i gårdsarbetet på. Ja, var jag, och det var ju alla på min ålder och då på gården så var det. Så snart du kunde ge dig ett handtag så gjorde du det. Ja. Och du blev vist och då var sånt det skedde. Men så var det ju det då att min intresse det är när jag blev ju lite sån 10 år plus. Ja. Så gick ju inte det i riktning av att hascha. Ja. Nej. Jag likte inte bara att stå på varstaden och snickera. Ja. Det var varstaden som var uppe om... Det som var uppe på V-huset på Eksnes. Ja, uppe. Där var en varstad. Där var en varstad. Där byggde han för varstad och ett rum som vi kallade för stabbur. Ja, ja. Där de hade kjötänja lite tork och sånt som vi hade uppe, förr. Uppe på varstaden? Ja. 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 Och så var det en hövlebänk. Alla gamla hövlarna till Hansen. Ja. Han, gamla Hansen? Nej. Han är Hans Oksnes. Ja. Det är Y. Ja. Min bror. Ja. Han hade ju fullt sett med profilhövlar och alla typer hövlar som så hörde till. Det hade han. Ja. Och de var ju där i svär kista. Så jag brukte ju det. Inte att jag spörde om löv, men det blev nog till att du... Ja. Och så, lärte du dig ju efter kvart hur jag skulle vara. Ja. Ja. Så... Fick du några instruktioner om det? Inte på det tidspunktet. Ja. Nej, det var bara att prova och fejla. Men vi spurgade nog alla om blöd. Så det var nog bara att lägga det fint tillbaka. Så. Ja. Men de markade ju självklart att det har varit i bruk. Ja. Men då hade han... Och då fick jag käft. Ja, ja, jag huskar en gång att Hansen hade köpt sig ett nytt brynne, smörgelbrynne. Ja. Så brötte det och brynna vart i mig. Ja. Och det satte han upp i vägen, där ska stå där och där ska ingen röra. Han var bra bestämt, Hansen. Men du vet, jag hade ju bruk för att låna brynne, så jag klatrade upp och fick fat i brynne. Och så måste jag då knackta rätt i to. Då hade jag ett problem. Så när Hansen såg det, så var han så stekande sent, vet du. Han tog mig i nacken och så hyvde han mig in i potekällan och låste mig inne. Där var det bekmörkt. Det var lite av det. Det var straff. Ja, jag vet inte hur länge jag var där. Jag tror inte det var så länge, för då att mor och Anna, mor din. Ja. De kom ju bägge två hals över höv och rädda mig. Åh, damer. Jag är en man som där. Men då var han inte god. Nej, då var han inte god. Han var egentligen, hade väldigt kort långt av han, ja. Bror min. Ja. Ja. Så... Men han hade gått på några snickarskolor, var han liksom? Han var... Jag snickarskolan ju på Ekon. Jag vet inte hur länge det var, men det var ju en snickar, utan en generell snickar. Han var inte specialiserad på möbler eller sånt, men generellt... snickering och hantering av verktyg och sådana ting. Ja. Och läraren hette Tjore. Ja. Ja. Och han var Rasmus Tjore hette han. Ja. Och han var ifrån Røyne. Ja. Och när jag var färdig på folkhögskolan så begynte dessa här som likte att läsa på framhållsskolan. Ja. Men jag gjorde inte det. Jag begynte på snickarlärare och tjorn i gamla skolan på Ekon. Ja väl. Ja. Han kurs då? Ja, det gjorde han. Faktiskt ja, då var han gammal. Så, ja. Så han huskade Hansen och han skrytte fett och hur flink han var. Ja. Och trodde att jag var lika flink och effekten ju bra till. Mm. Så, ja. Ja. Jag kunde ju mycket om värtebehandling för jag begynte. Ja. Mer än de andra som inte hade intresserat sig för hundverk. Vet du. Jag syns det var bra. Ja. Så då gick jag där en vinter. En vinter? Ja. Ett halvt år då? Ja, ett halvt år. Mm. Ja. Och lärde mycket om hantverk. Ja. Ja. Hvordan uppbyggning av möbler, sammanföringsmetoder och allt det här. Då lärde jag om. Ja. Ja. Och göra det fint och nöjaktigt och sånt, det är en träningssak. Mm. Men du ska veta framgångsmåten, metod, det ska du veta. Och det lärde jag om. Ja. Så... Och du hade ju tagit en snickarskolan då? Ja, på kallade snickarskolan. Så ja. Begynte jag i Höckåsen.
Det var jo da et års tid etterpå. Da er du vært 16? Da er jeg vært 16 år. Kanskje? Ja. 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 Mm. Og på Verstein i Høykåsen. Ja. Og da husker jeg, jeg fikk... Hva var jeg gønt inn i lønn? Var det 75 år i timen? Ja, det tror jeg var 75. Nå er vi altså kommet i... Ja, da er jeg 16 år, så går jeg til 54. 54. Ja, da sier jeg det i 54. Ja. Ja. Og da jobbet jeg på den første jobben jeg fikk, det var til å pusse bein til settbord. Ja. Vet du, sånne settbord, det er tre bord i ett, for størrelse går inn igjennom. Ja, husker jeg det. Ja, og i et sånt bord så er det jo 12 bein. Det var en forferdelig mye. 50 settbord, det var 1200 bein. Det skulle pusses i dreiebenken. Settbordet bestod av tre bord? Ja, tre bord av fire ben. Ja. Så det var 12 ben, 600 ben. Ja. Det var mye. Ja. Vi lagde 100 i serien da, når dette var sikkert og dårlig tall. Ja. 1200 ben. Så det var å stå og pusse på, i dreie benken og pusse på ben. Mm. Og det var forferdelig kjedelig. Det var kjekt i begynnelsen. Men det ble jo kjedelig. Det ble det samme hele tiden. Ja, og så sandpapir inn i hånden. Og så møste du skidene. Du måtte liksom lage det til med spesiell bandasje for å kunne holde sandpapir. Du måtte holde på en spesiell måte. Ja. For dette her var jo snurret, sant? Ja. Og så puster du sånn, og sånn. Ja. Fulgte denne spiralen mens jeg gikk rundt. Helt du rundt? Og... Ja, helt du papir rundt, og så bare fulgte du spiralen. Så. Ble det varmt? Det var varmt, det var på... Kinnløs i nedvann. Men sånn var det. Da gikk rett. Ja. Hvor lenge heldt du på med? Nei, da var jeg jo, han var jo da i ett strekk i tre år. Tre år. Ja, 16, 18, 18. Men du... Nei, ja, to år, la oss si. Ja, men du gjorde noe annet enn å bare pusse bein i to år. Ja, det ble jo litt annet etter hvert. Ja. For jeg var jo ikke gammel og stod i maskine. Nei. Men dreiebenken ble jo... Ikke helt rekna som maskin da, men fres og høvel og sånt, da fikk jeg ikke røra. Men jeg var da på polerloftet og polerte etter bordene var lakert, ja. Så skulle jeg poleres, for dette det var polert bjørk. Mm-hmm. Ja, og da kom jeg polere, det var en svær rull som var festet murafylt på rullen. Den gikk rundt, og så på filtet så smørte du på sånn polerpasta. Og så polerte vi lakken ned dette her. Mm. Ja. Så det var etter lakken dette var polering? Det var etter lakken, ja. Og formontering. Ja. Polerte alle delene formontering. Men var det bedre settbord eller var det andre ting? Det var bedre settbord da i første tiden. Så ble det jo etter hvert skriveskatoll. Ja. Ja. I kryssfinner. Men da var jeg jo etter hvert blitt såpass gammel at jeg brukte maskiner og brukte det som var. Ja. Ja. Men så sa jeg meg opp og så... Steg. Jeg får et spørsmål til jeg føler her. Ja. De settbordene var da Høykåsen som hadde sin patent ned. Hvem sin design da, det vet jeg ikke. Ja. Men jeg lurer på, for det var en møbel grossist som hette Henrik. Nei, han hette i hvert fall Kaiser. Han var far til han, pianisten, som hette Jan Henrik Kaiser, far. Ja. Og han var en gjerne bak produksjon hos Høykåsen. Ja, ja. Salg og sånne var, ja. Om det var han som framskaffet design, eller om det var, det vet jeg ikke. Ja. Vet ikke hvor design kom ifra. Ja. Men han Kaiser, han hadde veldig mye med omsetningen til møblerne til Høykåsen. Var som en agent for han? Ja, kan si det sånn. Ja. Og jeg lurer på om ikke han var broren til han doktor Kaiser som var på Lindos. Ja, akkurat. Jeg mener det at han var det. Han, Henrik Kaiser var jo broren til doktor nå. Henrik Kaiser, hva var det? En pianist. Jan Henrik. Ja, Jan Henrik. Ja, var han bror til doktoren? Ja. Ok. Ja, da er altså møblerne på det far til disse to. Ja. Ja. Nei, jeg gikk jo i skole med sønnen til doktor på Lindas. Ok. Ja, han var doktor da. Ja. Men var det flere som arbeidet i Høykåsen? Ja da.
var flere. Vi var han Bjarn Esnes, han nå død nå. Han var fetteren til Leifen, lensmannen. Ja. Ja. Sønnen hans Olav. Olav, så jeg var broren til ennå. Ja. Ja. Han var Ørøyen. Ørøyen. Ja, han Bjarn i Ørøyen. Ja. Ja. Og han Olav i Ørøyen. Ja. Ja. Det var deg. Og så han Karl Esnes. Jaha. Ja. Det var sånn han Albert. Ja. Han er jo nå langt over 80 år. Ja. Og han har forresten jobbet mye i lag med ettertid, Jorge Reknes. Ja, det. Da kan han komme tilbake til. Ja. Så han, og så han Oddmund Esnes. Oddmund Esnes. Du husker han Lars Esnes på, ja. På Indre Esnes. Ja. Oddmund var broren til Larsen. Ja. Jeg tror Oddmund var den yngste. Mm. Jeg er ikke sikker på hvor han rekker, men han var en av de søsje. Mm. Ja. Og han bodde i Oslo, var arkitekt. Ah. Ja. Jeg vet ikke, jeg tror ikke han kan leve lenger. Det er tvilen, nesten. Han må være veldig gammel. Ja. Ja. Mm-hmm. Han var da i sin ungdom da? Han var jo Høykorsnesen, ja. Og han, og så var han Bjarne, ja. De var vel de mest pettenete til håndverkere. De lagde de mest utrolig flotte ting. Ja. Og finerte, man brukte finere forskjellige sorter, tresorter, mm. og skar de sammen til bildemotiv. Ja. Ja. Det er fantastisk. Men var det noe sånt som vi leverte også? Eller var det nei, sånn, det var sånn som de gjorde de egne interesser for. Ja. Ja. Godt. Så da var det flere som arbeidet? Det var flere, og så var det. Det var broren hans, Ola Haukås, han er Johannes. Ja. Han arbeider på vinteren til dels, når det er faren til hans den. Ja. Så da har det vært flere der? Det var flere, og broren til Ingrid Haukås, han vet han, bodde på Kolås. På Kolås. Det var Ingrid, ja. Ja. Kolås. Han heter Einar. Ja. Einar Kolås. Ja. Han jobbet der, og dette var i den tiden når det virkelig var stor drift der inne, det var ja. Mye folk i alle. Og han Olav Palvåg, jeg vet ikke om du vet hvem han er. Mm. Han gikk på skolen her på Eikon, ja. Han er på min alder. Og vi ble jo kjent til det, han var sånn til hva faren heter, Mikael Palvåg, så var billettør på Hosanger 1. Ja. Ja. Bodde de her? Det bodde i Øyne. Oh. Sigurd i Øyne, sitt hus, får du se, for å se det på den måten. Ja, da er grøy. Det er vel da han egentlig han Terje Nevda som har overtest i de greiene. Ja, da er det. Ja. Akkurat. Yes. Så. Men da har det vært 6-7-8 stykker. Ja, det var en del folk når det var på det meste. Ja. Og det var bedre de settbordene når jeg gikk. Ja, då, i de første årene var det bedre da. Men så ble det jo etter hvert skriveskatol. Skriveskatol, ja. Ja, og det var levert tre kvitte. Ja. På kunstfinner, på ramma. Ja. Og enkel konstruksjon. Mm. Men lagde mye skriveskatol. Men de ble jo forholdsvis billigere, da enn helt tre. Ja, oi, ja. Det var billigere, og så var de mye lettere i vekt. Lettere, ja. Helt tre, det var jo ikke så... Det var ikke så... På det tidspunktet så var det litt sjeldent. Ja. Ja. Og på vei ut. Det var mye sånn lettere konstruksjoner. Ja. Kryssfinneren, den kom jo som forfulgt kanskje ja, i de tiderne. Ja, den var jo en veldig gammelt patent allerede i de tider. Ja. Ja. Kryssfinner i forskjellige tykkelser. Du vet, det var en løsning. Kryssfinneren, treverket da, arbeider jo ganske mye. Mm. Sant? I forhold til fuktighet, kanskje opp til 5-6% kan det bli forskjell på. Ja. Men når treet er limt i samme kryssvis, ja. Så låser du jo disse her funksjonene for å få ikke arbeid. Så det er veldig stabilt. Ja. Da er kanskje forskjellen bare 1%, eller kanskje ja. Ikke det en gang. Mm. Men hva fikk de tak i kryssvis? Nei, den kjøpte man på tredagslager. Ja, som var i Bergen. Bergen, der var norsk treoffiner. Det var jo en stor leverandør av både kryssfiner og... Hva har du hatt deg til? Nei, da husker jeg ikke hva de har hatt til.
Kristian Herren har vel kommet på markedet etter 1900. Ja, ja, det tror jeg helt sikkert. Så det ikke så gammelt, men det er jo interessant for så vidt hva Kristian, hva vi begynte med å bruke den til. Men det gjerne i møbel. Det var nok i møbel sammenheng at det var, ja da. I dag er jo veldig mye brukt i bygningsindustrien. Ja. Men den tiden så var det møbel og interiør og sånt som var brukt. Ja. For det var litt stabilt. Ja. Du hadde ikke problemer med gjessning og sånne ting. Nei, ja. Men så sa du opp, sa du, på høykursen? Ja, det gjorde jeg. Da var det dramatikket, for det var at jeg sa meg opp en fredag. Ja. Og måndagen så skulle jeg slage ved hjemme på Gjertosen. Ja. Og der fikk jeg foten inn i kappsaget. I kappsaget? Ja. Og da kuttet jeg foten og delte kneet i to og ødela meg totalt høyre foten. Det var en katastrofe. Da holdt jeg på å forblø, og at han far, det husker jeg, var noe litt omtåket, men han fant masse handduker og surret rundt, og så var mor mi, var jo aktiv, hun hjalp det, ringte i Høylandsbyen til Alfreden, det var ikke så mange som hadde bil, vet du. Ja. Og han hadde en varebil, en kommer varebil. Ja. Og inn i der, og til Istadstø, til doktor Sellevold. Ja. Og derifra på Høkla. Hva kunne Sellevold gjøre noe? Nei, han bare så over og forbatt der i år. Klarte de å stoppe noe? Ja, de klarte å stoppe blodet. Ja. Så da lå Høkland i sammenhengene i 3 måneder. Ja. Og mens den tiden jeg lå da, så døde mor. Ja. Ja, så jeg var ikke i hennes begravelse. Det var 58, ja. Ja. Og det var litt spesielt da. Ja, det var litt spesielt. Så da når jeg kom hjem, da var det ganske ødselikt og tomt i Gjertosen. Ja. Far var alene, og mor var jo der oppe på gården, men hun hadde jo sitt. Ja. Så var han far din pensjonert seg da? Han var pensjonert seg da, ja. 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 Men så grodde jo at jeg er i sammensmått om sen. Ja. Så etter et år. Ja. Men jeg gikk ikke et år og ikke gjorde noe. Nei. Men jeg kunne ikke gå i fullt arbeid. Nei. For jeg hadde smerten i foten. Ja. Men jeg kunne gå litt i absolutt. Da hadde jeg jo bygd opp denne varstaden hjemme. Den var jo bygd opp i mellomtiden. Ja, bygde du den opp mens du var i Høykursen? Den bygde jeg mens jeg var i Høykursen. Så det var en plan der? Ja, planen var å drive litt grann i dag og sånn. Hva planen var å etablere i? Kanskje få til å prøve om jeg kunne få til å drive en slags verksted. Ja. Jeg var ikke så veldig konkret, men jeg visste i hvert fall at jeg skulle ha det huset. Ja. Det var greit. Vi kjøpte stein i Modalen. Ja, ja, og murmester Åse, han murte. Ja, ja da. Hadde du penger til dette da? Ja, jeg hadde penger til prosjektet. Til stein. Til stein. Og kjøpte etter hvert. Så var han farlig med, kanskje? Ja, han var med og hjelpte. Han var med og arbeidet? Ja, ja. Ja, ja. Og så la vi tak på da Jor Hansen en sommerferie. Jaha. Lagde sperre og la tak på. Et anittak, som du ikke har lov å bruke. Da er noe, rev vi jo vekk for å se hva. Ja, la oss se hvor lenge jeg sier. Så 25 år siden redde dere. Mm. La på stålige aluminiumstak. Ja. Nå er noe da begynt å leke, så nå er det noe det er på tur til å bli byttet igjen. Ja. Men det tar Benjamin seg av. Ja. Ja. Så ja, så da ble det egentlig en veldig et stort brudd i det ble et stort brudd. Det var, i det som var planene og sånt. Det ble liksom et dødperiode da. Men jeg arbeidet litt grann på verkstaden. Ja, så, når du kom hjemme. Ja. Og jeg lagde glassemballasje, altså kassa. Ja. For den tiden så, butikkene rundt om på landet, de selger jo glassruter til folk, sant? Ja. Og de kjøpte glassruter, glass i større format, jo det er Kandarsen og sånn. Mm-hmm. Og der fikk jeg da levere emballasje til disse her. Så jeg lagde glasskassa til D.B. Kandelsen og sånn, Almas. Ja, så da var Hansen i ja, bildet. Ja, da jobbet han jo D.B. Kandelsen, og han formidlet det her.
sånn oppdraget til deg, ja, klart å... Så da fikk jeg levert mange hundre av kasser. Ja, materialen til det, fikk jeg, det brukte jeg faktisk. Kjøpte jo litt av en sånn simpel tømmer. Ja. Og kanskje hud som var litt tjokk og sånt. Og så ja. Skar jeg ut hodet som var brukende. Ja. Og så lagde jeg kasser. Hva fikk du materialene fra da? Nei, da, vi hadde jo Hjalmarens et sagbruk nede på ja. Veien. Ja. Fikk mye dårlig fra. Ja. Og da kom tømmer og sånt, så var det en ting som han ikke kunne bruke så mye til, sånn, så ja. Overtok jeg da, så ikke egnet seg til skikkelig tømmer. Ja. Skalet opp til kassamaterialet. Så du kunne bruke mye til det? Jeg brukte en del til det, ja. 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 Men det var ikke skogen selv? Nei, ikke til sånn bruk. Nei. Men han far kjøpte motorsag på den tiden. Ja. En sånn jordbu. Ja. Den første motorsagen som kom. Ja. Og da... vart jeg legd litt grann etter bøndene på Ekholm og Eisnes og i skogen og hugga og skjæra ned tre. Jaha. Og da gjorde jeg en del. Ja, ja. Det er den sagen? Det er den sagen. Men da var foten din... Ja, det var ikke så bra for foten min, så jeg sluttet med det. Ja. Det gikk ikke i lengden, altså. Det var ganske plagsomt. Ja. Så... det drev jeg ikke med så lenge, men jeg balte i sønn med dette på Vestland, det gjorde jeg faktisk. Og lagde noen små trekanter bord opp der faktisk, litt ja. Finere ting. Ja, det har jeg sett. Det har du sett, det er jo sikkert ut av livet enda rundt om. Det stod i hvert fall nok hjemme. Ja, trekanter med tre bein på. Ja, med sin hylse. Ja, ja. Hylsene, de leverte han Bjørn Røknes. Ja, da var han begynt. Ja, da var han begynt. Ja. Så resten da lagde jeg jo på Vestland. Men du held på med å arbeide med Vestland da noen år? Ja, held på en stund. Men det, etter hvert så da hadde jeg jo fått familie, så var det litt lite å leve til, vet du. Ja. Så begynte jeg på Viken. Jeg begynte først på Åsgård. Ja, og det var jo kjempefint. Jeg jobbet 2 år på Åsgård. Ja, kjør du til... Da kjørte jeg, nei. Ja, sommeren da... Satt på med han Selviken, altså Ola Selvik. Ja. Han var kontormann på Åsgård, ja. Og han bodde jo i Selvikhuset på Ekholm. Ja. Så jeg satt på med han til og ifra. Ja. Men så sluttet han. Og da var det ikke så greit, så fikk jeg meg bo på hybel på Åsgård da, for de hadde jo sånne brakka, arbeidsbrakka. Ja. Og da bodde jo noen, blant annet jeg, i Vekå. Ja. Ja, og så var det hjemme helger, men det var jo litt uholdbart. Ja. Så fikk jeg fatt i en motorsykkel, ja. En 150 kubikk tempo motorsykkel. Er vi kommet på 60 nå? Ja, da er vi kommet, ja, da er vi kommet ut på 60-tallet, jeg kan ikke akkurat si, men ja, helt i begynnelsen på 60-tallet. Ja. Ja. Og... så kjørte jeg med deg, det var en vinter, og da var noe det, det var veldig dårlig lys på den sykkelen, og det var ikke noe stas, altså. Så jeg sluttet. På hva sykkelen? Jeg selgte sykkelen igjen. Ja. Og så begynte jeg på Viken. Ja. Da kunne jeg sitte på med folk som jobbet på Viken. Ja. Men så kom sommeren, og da sa Viken opp folk. Ja. De hadde ikke, for da var ikke det høysesong for møbler. Ja. Nei, så da måtte jeg slutte, så var det med det siste som begynte. Ja. Ja. Men så fikk jeg meg jobb på Bresten Møbelfabrikk. Ja. Det var fast jobb. Ja. Og da måtte jeg meg igjen bo på Hybel, mm. på Bresten, og da gikk noe fint da. Og vi lagde masse spesialgreier. Ja. Veldig lærerik tid. Ja, veldig. Vi lagde mye spesialinnredning, butikkenredninger. Oh, ja. Leverte en masse til lærerskolen, da var den ny på Landås. Uh-huh. Og ja, fantastisk. Uh-huh. Ja. Så da fikk du øvelse og lærer? Da fikk man lært litt annen type snekker. Så var det litt med håndverk i det da? Ja. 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 Så var jeg her i 2 år. Så fikk jeg jobb i Georg Eknes. Uh-huh. Søkte jeg aktiv selv, eller ble du? Jeg spørte. Ja. Så gikk det en stund, og så fikk jeg lov å begynne. Ja. Ja. Du var jo sånn midt på 60-tallet, kanskje? Du var midt på 60-tallet, ja. Ja vel. Og da var jeg der
begynte... Ja, hva jeg begynte med? Om jeg virkelig tenkte seg meg om. Jeg tror jeg begynte, ja, jeg begynte vel å lære meg å sveise med, eller sølvlodding. For de hadde en møbelserie som hette Infi på den tiden. Og det var bord og stoler, en helt spesiell design. Og dette, det var stålrør, og det var lodder sammen med sølv. Ja. Og det måtte du lære i for grunn av jeg hadde jo ikke tatt i det. Det var ikke lett, sant? Det var varme og loddetråd. Ja. Men etter hvert så fikk jeg det jo til litt etter hvert. Ja. Og stod lenge med det. Ja. Sveiste Infi, det da. Ja, det. Og så var det jo den. Var litt forskjellig type. Jobb der inn litt variert. Mm. Men jeg var aldri borte igjen i hylseproduksjonen. Messinghylseproduksjonen, for da var det nok delvis på vei. Jeg var heller aldri borte i stansemaskinarbeid. Ja. Nei. Det var helst litt sånn andre ting. Ja. Det var mye på lakrum og sprøytlakering. Ja. Ja. Og det er mye med det. Og monteringarbeid generelt. Ja. Ja, var en del på pakking. Litt variert, litt forskjellig. Gjorde jeg på da den første tiden. Ja. Men så ble det da, begynte det jo å minke på behovet av stålbeslag til møbelindustrien. Ja. Dette med messing og dette da, forsvant jo gradvis ut av bildet og så. Men til gjengjeld så kom det en blyfelt i skapene som møbelfabrikker produserte jo spis- og stueskap og sånne ting. Og da var det blyfelt. Ja. Da hivde Georg Etnes seg på at her var noe. Og så spør han meg, for han visste jo at broderen, han jobbet jo Birgit Kandasen og sønn. Ja. Og de var med glas, og han rekna med at jeg kunne kjøre glas. Ja. Så han spørte om jeg kunne kjøre glas, jeg hadde gjort det. Ja. Ja, da var det det at nå skulle vi begynne å produsere blyglas. Om ikke jeg kunne, han fikk hjem noe glas, så kunne jeg begynne å prøve å øve meg. Mm. Vi skulle lage blyfelt. Jeg fikk en kasse med bly, profilert bly, og så litt glas kunne vi begynne å prøve, og så ble det til å prøve å feile lodder og stå. Ja, jeg så selte han da, 300 glas til Nordås bruk. Ja. Det skulle måle sånn og sånn, 3x3 glas. Jeg fikk glas ifra Oslo, ifra F. Sten Hansen, en glassmesterfirma i Oslo, en grovfirma. Og så... Da var det jo litt alvor, sånn. Ja. Prøve å få dette til, og så ble jeg da ansatt et par damer som skulle lodda. Mm. Og dette det var jo vanskelig, altså, å lodda. For du vet, smertepunktet med blyet og loddetinnet, det ligger veldig nært innom. Ja. Så du skulle smelte tinn, men du skulle ikke smelte blyet. Ja. Blyet var ferdig profilert. Det var ferdig H-profil. Ja. Satte deg sammen, og så måtte du lodde det. Men etter hvert så var damene av deg, så de tok jo dette etter hvert ganske bra. Mm. Og for å gjøre en lang historie kort, så den da drev jeg meg i 15 år. Ja. Nei, nå ligger jeg. 10 år med blyfelt. Ja. Og jeg tror at i de årene så må vi ha levert noen millioner blyfelt. Det var så ekstrem mengde. Gikk til mange møbelbutikker. Olosatt. Møbelforretninger. Ved hele Norge. Ja. Ja, det. Og det var ikke så mange som produserte sånt da? Ja, det var nesten ingen som... Glasmester da. Men ja. Du vet, det var håndverk. Ja. Men vi masseproduserte i svære mengder. Ja. Så det var til helt andre priser. Mm. Så. Ja, det. Så det er jo... Jeg drev med den blyfeltproduksjonen i... Da, resten av tiden mens jeg var der inne. Ja vel. Jeg sluttet jo etter 15 år. Ja, akkurat. Ja. Men før du går videre, du sa jo at du var inne i Johan Olav Grønnevågen. Jeg var inne om Johan Olav Grønnevågen før jeg begynte Johøkåsen. Jaha. Du var helt i konfirmasjonsalderen da. Jaha. Hvor hadde jeg sett at du kom da? Nei, da visste jeg ikke. Men han hadde en svære, stor, svart bil som han skulle lakere. Ja. Og så
det var jo et feil arbeid å sti på den. Jeg vet hvorfor han var sparta og grunnet og sparta og rettet opp og fikset den. Og det var et enormt arbeid å sli på hele denne bilen med våtslipen med sandpapir. Jaha. For hånd da? Ja, for hånd. Og der sto jeg med dette her. Vet ikke, jeg var der jo ikke så lenge. Jeg var der igjen en måned. Ja. Men på den tiden så fikk du jo slipt biler, all right. Og så skulle han lakkeres, og du vet, han var helt svart og høyglans. Ja. Og du vet, da måtte det ikke være en ujevn. Det var så nøye. Mm. Men det ble noe ferdig en gang. Så det er det jeg jobbet i Olaen i grunn av våre. Var samme bilen du slipper på hele tiden? Nei, jeg får slippe noe på flere, men ja. Den husker jeg. For han ble aldri god nok. Ja. Da var du inne i verkstaden, Johan, og arbeider. Ja. Dette var inne? Dette var inne. Indørs. Ja da, innendørs. Men så var jeg innatt flere ganger senere, for det at jeg snakket noe med han, og at jeg var noe inne ofte, Johan. Ja. Han får forbi. Ja. Og så tapetserte jeg stovet hos, ja. En gang. Ja. Da skulle han skifte tapet opp i stovet. Jeg husker det var noe blå roset der, noe i Levensberg. Det var noe stofftapet. Det var gruelig vanskelig å tapessere den, og så skulle han være skråtak. Så jeg måtte jo ha den i skråtaket, sant? Mm-hmm. Men jeg ble jo ferdig med det opp til slutt. Ja, det var i Grunnevåret. Grunnevåret, men fikk du, var du med og hørte på musikken hans da? Ja, han spilte litt trekspill mens jeg var der. Gjorde det. Men han hadde et problem, han kunne ikke spille så godt fordi han hadde en fing som stod, som hadde fått sånn senestrekk i, vet du, så han var helt deformert. Å, ja. Og den var alltid i veien når han skulle, sant? Ja, det. Så den var litt begrenset det han kunne gjøre på trekspill. Mm. Men han spilte enkelte ting sånn som han kunne ifra han var helt ung. Ja. Og han, og så husker jeg broren hans, han Ingar. Ja. Han var jo advokat og bodde i byen, og han var hjemme av og til, men han var en reser på trekspill. Ja. Så de to kunne spille duett, ja. Og det var flott å høre på. Ja, ja det var bra. Det husker jeg, det var bra. Og de to kunne spille i dag. Ja, det var musikalsk familie. Ja, absolutt. Ingrid var jo organist i søstre, hun var jo organist i Salhus i alle år. Ja. Men skal vi ta resten til karrieren din nå, etter du slutter på Eknes. Karriere kaller jeg det, det er jo arbeidslivet. Arbeidslivet, ja. Så sluttet jeg på Eknes, og så begynte jeg i Knarvik, jo et firma som hette, jeg er så dårlig på navn, men vi drev og bygde hus. Ja. Og det var jo da de bygde i Knarvik på det, i det lokalene der som Deko har holdt ut, det er ute derifra nå. Ja. Men fjordinstrument heter det nå på slutten. Ja. Og det var ikke noe Vesthus eller noe? Nei, det hette Deko, var det? Ja, ja, samme det. Ja. Det er ikke viktig, det gikk konkurs forresten. Ja. Vi bygde rekkehus og produserte veggelement da nede på forretten. Ja, alle yttervegger, og alle yttervegger, uh-huh. produserte vi denne. Og de ble kjørt til byen på bil, uh-huh. og heist på plass med heisekran, og skrudd de sammen. Men var det i lag med andre firmaer da, etter det? Jeg vet ikke det, men det har de nok vært for det at de har nok... Modulproduksjon da? Det var en modulproduksjon, uh-huh. og de har nok hatt samarbeid med andre firmaer, for da skulle det leveres. Takkonstruksjoner og alt til dette, ja, sant? De lagde ikke vi. Ja. Vi lagde veggene, ytterveggene. Nå er vi på 70-tallet. Vi er på 70-tallet. Eller 80? Nei, vi er på 70-tallet. På 70? Med leg, tror jeg. Ja. Og der var jeg vel ikke mer et års tid. Og på den tiden så begynte jeg her nede å produsere. Men jeg fikk veldig fort senebedemmelse på grunn av at spikarpistolen, den tiden spikarpistolen var ganske tung, sant? Mm. Og du stod og strekte deg over, sant? Halvannen meter opp der, og så kom Annie for hisse jo. Vi stod på hver siden til et bord. Ja.
For vi spikret jo kledene, ikke sant? Mm. Jeg spikret den, altså. Og det var alt. Så det ser ut som at jeg gir meg. Det var senebetennelse. Ja, da kom jeg opp, ut på bygget da, på Åsane, for dette var jo da i noen rekkehus oppe i, på vei opp til Kinstø. Mm. Det står flere, en hel serie med rekkehus oppe igjen. Uh-huh. Det var vi så lag. Uh-huh. Og inn på byggene etter de var sammensett, og med ferdiggjøring, listing, og sånn en ferdiggjøring ut av husene før overlevering. Ja. Da fikk jeg den jobben, og det drev jeg med lenge. Ja, lenge og lenge. Jeg var da vel ikke mer enn halvandet år til sammen. Mm. Så kom jeg i kontakt med Øystein Lilleli. Han har jeg egentlig kjent. Kjente før også. Mm. Men da åpnet han butikk i Knarvik Senter. Mm. Med radio og TV. Og så skulle han selge musikkinstrument. Mm. Som en biartikkel. Ja. Og da måtte jeg jo ha noen som kunne demonstrere orgel. Ja. Og da kontaktet han meg. Mm. Det begynte jo jeg. Hva spør du om jobben da? Ja. Mm. Og da... Der var jeg faktisk, hos han jobbet jeg vel i 5 år. Ja. Så la han ned butikken, for han begynte med kabel-tv-utbygging i stedet for. Mm. Et firma som heter Vest Satellett. Mm. Ja. Og da Helland Elektro, de kjøpte jo da varelagere til Øyken. Mm. Og flyttet av i sin butikk tvers over gata. Ja. Ja. Så er det bare sånn at for å kunne selge brunevarer, så måtte du ha ekspeditør som hadde ekspeditørbevis. Og det hadde jeg tatt mens jeg var hos Øystein. Ja. På kveldskurs og antennekurs hadde jeg det ikke. Så jeg kunne litt om antenne og radio, eller mottakerteknikk da. Ikke radioteknikk, men antenneteknikk og det som har med det å gjøre. Så da var jeg der. Så, begynte jo Helland da? Ja, da begynte jeg Helland. Mm. Så la Helland ned butikken i Knarvik. Jeg fikk tilbud om å begynne å fortsette på Lindås. Og da tenkte jeg meg litt på det var noe litt lang vei å kjøre, syntes jeg. Mm. Ja. Så ville jo tilfelle da at Georg Reknes, han hadde bruk for flere folk. Så han ringte til meg at nå måtte jeg begynne igjen, for nå hadde de så bruk for folk. Ja. Ja, og det passet jo veldig fint. Ja. Så jeg begynte jo der da hadde jo kommet masse nye produkter, da hadde jeg begynt å lage hurtigbåtstoler og alt dette her, den nye vareprospektet. Og det, min jobb skulle da være til å stå for montering av disse her nye modellene, montering. Ja, montering i... Ja, hun samme montering av stoler. På fabrikken? Ja, på fabrikken. Ja. Og jeg hadde en del folk, jeg var litt sånn gjengleder da, kan du si, for disse her som monterte. Mm. Og jeg fikk 14 dager på meg til å sette meg inn i alle produktene. Mm. Ja, og da skal du styre med dette her. Mm. Jaha. Og det var jo litt heftigt da i begynnelsen, men det gikk jo greit etter kveld. Mm. Så holdt på med dette her en stund, så var det også det at man fant ut at måten som de pakket på og dokumenterte, det ble stilt krav til dokumentasjon for sendelsen, skulle spesifisere, meget spesifisert hvordan det var pakket, og hvor henne i konteiner og ting fantes, sånne ting. Uh-huh. Og det betydde jo at måten de hadde brukt før, den var ikke helt brukende lenger. Og man sto igjen og letet ned i kassene og noterte hva man hadde hatt oppi her, og hva hadde man hatt oppi der, og så skrev han ned. Og det var noe ikke så godt å få at det stemmer. Så jeg fant ut at vi må gå den andre veien, men må bestemme på forhånd hva som skal være i kolgene. Så får de pakket etter instruks. Mm. Og sånn ble det. Mm. Og da hadde du kontroll fra første øyeblikk og til alt var ferdig. Så sånn
det som pappa gjorde, som de hadde fått beskjed på, og det gjorde de jo det. Ja. De fulgte jo. Og det var laget merkesystem, kolimerking, alt var laget, alt var ferdig på forhånd. Mm. Og dermed så kunne du beregne volum på hele lasten, konteiner, størrelse og antall konteinerer, alt kunne du beregne i god tid på forhånd. Mm. Og alt var planlagt. Mm. Det ble min jobb da, resten av tiden for meg. Ja. Så gjorde jeg det, men samtidig så drev jeg bare litt hifst og pist på montering og litt sånn etter så vi hadde tid til. Ja. Ja. Men primært så var det, og når ordrene kom inn, så var det til å, i, å ta tak i det med en gang og spesifisere hvordan det skulle bli. Ja. Leveringsmessig og merkemessig. Ja. Og da kunne du, de som satt på ordrekontoret, de kunne jo da opplyse kunden at sånn og sånn og sånn ville det bli. Mm. Og det var jo en stor fordel. Mm. Så, ja, det drev jeg med, stort sett, yeah. Resten av tiden på Eknes, yeah. Og sluttet nå da når det var 62. Yeah. Yes. Det er nå 15 år siden. Da ble du pensjonist da? Da ble jeg pensjonist. Det var en stor dag. Det var en stor dag. For du kunne jo arbeide lenger hvis du ville, ikke sant? Ja. Men den gangen, for det, da var akkurat dette AFP-systemet, det var nytt. Og da var det sånn at du kunne tjene 15 000 kroner i tillegg til denne pensjonen din, uten at du mistet pensjon. Ja. Og så gikk det et par år, og så ble det skjert ned til 5 000 kroner. Ja. Og da var det var jo et... ingenting. Det var nesten å holde folk for nær. Ja. Men jeg var... hadde jo fått min avtale før. Ja. Så den holdt jo. Ja.